for en tøff liten gutt som bokser inn litt I magen og sier at du blir nok en staut kar. Og det klart. Det sånn fortsatt? Det faktisk sånn, ja. Ja, det sikkert sånn. Selv om folk kanskje føler at de behandler gutt- og jentebarn ganske likt. Men hvordan ble for eksempel jeg behandlet? Her jeg vokst opp, dette gata mi, her Gøgbergstien. Her mor. Hei! Hei, det var hyggelig at dere kom. Ja, så koselig da. Kom inn, kom inn. Som liten var det sånn at, sa du sånn, å for en tøff liten barsking til meg? Nei, det sa jeg aldri, du. Nei, hvorfor skulle den lille tassen? Jeg sa ikke det. Her var jeg en liten barsking. Nei, jeg tenkte ikke på det som noe barsking. Og jeg føler jo heller ikke at jeg behandler mine jenter på noen spesiell måte, bare fordi de jenter. Hvilket kjønn dere? Dere gutter eller jenter? Jeg husker ikke. Pappa. Vi jenter. Men jeg ikke opptatt av folks kjønn. Jeg opptatt av om folk hvem de Jeg jente! De fleste føler jo at de behandler jenter og gutter ganske likt. Ja, de fleste føler jo sånn, men så det jeg prøver å si er at uten at ting blir sagt direkte, så kan det jo være sånn at man allikevel forventer forskjellige ting av jenter og gutter, og behandler de da deretter også. Uten at man tenker over det. Det bare ting som skjer umerkelig, da. Vi tenker ikke over det, og påvirker dem selvfølgelig. Spice Girls! Spice Girls! Spice Girls! Men påvirkningen ikke bare fra foreldre. Jeg vil bare gå inn I en lektøysbutikk og se hvordan det ser ut der, og hva lektøysbutikken mener at gutter og jenter skal drive med. Det ikke noen tvil om at leketøysindustrien har klart å gi barn en soleklar oppfatning av hva som gutteleker og hva som jenteleker. Kunne du like den der, da? Hva med den? Jenteting. Hva med den? Jenteting. Den fin? Ja. Hva han som sa noe gøy å leke med? Ball og bil. Ball og bil. Mm. Og det ikke bare leketøysindustriens skyld heller. Omgivelsene påvirker oss hele tiden. Jeg bekrefter mannsrollen. Mannfolka ser at det en sånn figur, en sånn graver. Kvinnfolka tenker vi kan faen ikke drive med sånn. Påvirkning hele tiden. Hele tiden sånn. Hvis man behandlet gutter og jenter likt fra starten av, så ville de få like interesser også. Ja? Ja, det blir jo på en måte implikasjonen av det jeg sier. Mm. Hvis gutter og jenter hadde blitt møtt med like forventninger, så ville forskjellene interesser forsvinne også. Tenker du at dette så plastisk at du kan finne samfunn hvor ting byttet om? Altså, det mener jeg, en grunnlære, mener jeg nesten også, ikke sant? Det vi som du sier, plastiske og bevegelige. Det ingen grense for hva menn kan gjøre eller kvinner kan gjøre I forhold til det som det viktige, nemlig oppførsel, emosjonalitet, adferd, evner vi har. Bjørg Randi og Signe sveisere på Rosenberg Verft I Stavanger. Ja, det klart, kvinner og menn kan gjøre hva som helst, hvis de virkelig vil. Men finnes det noen kulturer hvor kvinner har mest lyst til å jobbe med tekniske ting, og menn mest lyst til å jobbe med mennesker? Ingen har klart å sammenligne absolutt alle kulturer, men psykologiprofessor Richard Lippa har I samarbeid med BBC gjennomført en enorm spørreundersøkelse på internett. Jeg bestemmer meg for å oppsøke Lippa. Men kan en amerikansk-britisk undersøkelse virkelig kaste lys over det norske likestillingsparadokset? Kjønnsforsker Jørgen Lorentzen var skeptisk til denne type forskning. Det en litt morsom undersøkelse. Som... Du ler hva jeg sier, undersøkelse. Du bombarderes undersøkelse hele tiden. Jeg får telefoner fra hele Nordens medier når du får sånne nye amerikanske undersøkelser inn. Ja, for de ofte amerikanske. Ja, ofte amerikanske, ja. Amerikanerne spesielt dyktige, eller de spesielt... De spesielt dårlige, vil jeg si. Altså, eller spesielt spekulative. Eller det spesielt mange som forsker på veldig mye rart. Ja, det nok mye rar forskning I USA. Men jeg har nå likevel bestemt meg for å gi amerikanerne en sjanse. Hello. Hello. You're
Professor Lipa. Good to meet you. I'm very happy to be here. I want to hear about your huge survey. Okay, well, my office is right down here. Der vanlige undersøkelser har noen tusen respondenter, har Lipa fått svar fra over 200 000 kvinner og menn I 53 forskjellige land. Europeiske, nord- og søramerikanske, afrikanske og asiatiske land. I alle disse landene ble menn og kvinner spurt om hva de har lyst til å jobbe med. Og hva fant han? There's a big difference. Men are much more interested in the thing-oriented occupations. Things like being an engineer or mechanic. Women, relatively, are much more interested in the people-oriented occupations. Could the reason for this pattern be that women all over the world are, you know, they are encouraged to, you know, you're a woman, you know, to communicate, to talk, to be social? Well, it's possible, and certainly there's some truth to that, but you would expect it to change somewhat across countries if cultures were a big influence on this. It was absolutely consistent across the 53 nations. In other words, that was every bit as strong in Norway as it was in Saudi Arabia or Pakistan or India or Singapore or Malaysia. It was just, that's a big difference between men and women, and it seems to be a big difference in all the 53 nations. Men hva tror Lipa årsaken til disse tverrkulturelle kjønnsforskjellene? When you see a result like that, where the two lines are pretty flat, and they do not change across countries, that gives you a hint that something biological is going on there. Ja, kan det kanskje være noe biologisk her? Lippas studier peker I retning av at det kan være noen medfødte forskjeller, men det ikke noe bevis. You know, as scientists, we never believe something based on one study or one kind of result. You kind of look at a pattern of results. Well, one way you can try to answer the biology question is, does it occur early in development? Ah. Hvor tidlig kan man egentlig se interesseforskjeller mellom gutter og jenter? De fleste har lagt merke til at gutter og jenter leker med litt forskjellige ting. Men professor Trond Diseth ved Rikshospitalet har studert dette systematisk. Han har utviklet en test for å finne ut om det noen kjønnsforskjeller allerede ved tidlig alder. Det Harald Eia. Ja. Det stemmer det. Velkommen til barnesikkerhetsseksjon, Rikshospitalet. Trond Diseth avdelingsoverlege og professor ved barneklinikken Rikshospitalet og jobber med barn som født med misdannede kjønnsorganer. Og som et ledd I å kunne fastslå om barnet en gutt eller en jente, bruker Diseth en leketest. Vi har definert 10 ulike leker. Det fire feminine leker. Det fire maskuline definerte leker. Og så det såkalt nøytrale leker. Disse tilsammen 10 lekene plasseres I et bestemt mønster, og så sitter vi med videoopptak og observerer barn I berøring av leken. Og det vi da ser klare forskjeller mellom friske gutter og jenter fra 9 måneders alder på oppover. I forhold til at gutter velger maskuline leker, jenter velger feminine leker. At gutter vil ha gutteleker og jenter jenteleker I 9 måneders alder, kan jo komme at de allerede påvirket av kjønnsroller, men disse tror ikke det. Barn født med en klar biologisk disposisjon I forhold til kjønnsidentitet og kjønnsrolleadferd, og så vil miljøet, kulturen, verdiene, forventningene rundt oss forsterke eller moderere det. Du tenker liksom at samfunnet kan skyve en del på dette her, men bare så og så langt? Ja. Ikke avgjørende I forhold til å endre den iboende identiteten og anlegget for kjønnsrolleadferd. Jeg finner frem mobilen min for å vise Diseth noen klipp fra intervjuet med Jørgen Lorentzen. Til tross for litt tekniske problemer, så får Diseth med seg kjønnsforskerens skepsis. Jeg må holde den litt opp til øret, for det ganske dårlig lyd. Ja, veldig. Når man leser sånn om undersøkelser at menn og kvinners hjerner ulike, ja. Hva tenker du da? Da tenker jeg at det gammeldags forskning. Mesteparten av den type forskning også tilbakevist I senere undersøkelser. De fleste snakker ikke sånn lenger, om at hjernen skrudd sammen på forskjellige måter.